Det godt å komme hjem igjen. Det godt å vite at det her vi skal være. I 2014 så flyttet jeg hjem til Kvikne sammen med mannen min. Og i 2016 så introduserte min bestefar oss for Innlandet sin store satsing på røyoppdrett. Dette mente han at jeg skulle sette meg inn i og virkelig finne ut av da. Jeg trodde han var gal. Og selv om bestefar ikke er lenger, så har engasjementet han tatt bolig i meg. Og med interesse så kommer nysgjerrighet. Og etter hvert kunnskap. Oppdrett av røye i Innlandet har stort potensial i å kunne nytte det klare og rene vannet vårt, de store temperaturkontrastene i årstiden og beliggenheten vår høyt til fjells. Vi har et ressurssterkt apparat rundt oss, og både Innovasjon Norge, Klosser Innovasjon og fagfolk i bransjen har vært med på å løfte oss dit vi er i dag. Her er lang vei igjen, men med et godt og variert team i ryggen, motiverte gårdbrukere og stor arbeidslyst håper vi å nå målet vårt. Å skape flere arbeidsplasser i bygda, det er klart at det er morsomt å snakke om, et viktig tema. Men Arctic Red, innlandsrøya som prima matfisk, det er klart det frister å være førstemann til å introdusere det til markedet. Og her, hjemme, kan det skje. At vi puster liv i gamle og nye driftsbygg på garn, og tar garn med inn i nok av et ny tidsepoke. Tore het han som bygde det gamle stenfjøset her på garn. Sten for sten. Og her har det stått. I over 100 år har den veggen her tørt vær og vind. Det er stor inspirasjon det. En som har gått foran og banet vei, sånn at vi kan ta fatt på et prosjekt som føles litt som galskap innimellom. Her i Østerdalen og dalførene rundt oss er det jo stolt tradisjon knyttet til rakfisk og videreforedling. Det er spennende med mat, men mat er jo også kulturarven vår og identitet. Selv om ideen om røyeoppdrettsanlegg i fjøset er ny, er det jo en urfisk med 1000 års lang biologisk tilknytning til fjellet rundt oss her. Og 100 års kulturhistorisk mattradisjon kan vi være med å viderebringe. Med to store forbilder i gards- og slektshistorien er det enklere å brette opp armene og satse på en fremtid med litt spesielle husdyr. Så kanskje Tore stablet sten for sten og lagde produksjonslokaler for det 21. århundre? Og kanskje bestefars i klare tale om tru på fisk i fjøset var avgjørende for min egen gode magefølelse? For det bør foregå drift og gjerne matproduksjon i et fjøs. Så ja, røyebønner ser vi forhåpentligvis flere av i fremtiden. Det har vært en artig og lærerik reise hit vi står i dag. Og fremtiden, den ser lys ut for Innlandets satsing på røyeoppdrett. Det synes jeg er spennende. Og dette er jeg stolt og takknemlig for å være med på. Her er det bare muligheter.